Virkes julehandelsprognose anslår at vi kommer til å handle for 120 milliarder kroner i november og desember, en samlet økning på 10,5% fra i fjor. Dette skaper økt trykk på kjøpesentrene, og senterleder ved Tveita senter, Mona Bråten, sier det tar en rekke forhåndsregler med tanke på korona før julerushet starter for fullt. Vi har antibac ved alle inngangene. Vi har også antibac i butikkene. Vi har satt opp mye markedsmateriell, som folie på gulv, plakater i heiser, utenfor heiser. Vi har roll-up med informasjon. Og vi har smittevern, koronavakter som vi kaller det. De siste årene har det ifølge Virke vært høy omsetning på Black Friday. I år er det flere senter som dropper å markedsføre Black Friday for å unngå perioder med store folkemengder. Bråten sier de merker en endring i folks handlevaner nå under korona. Den blir annerledes. Vi har allerede begynt å merke at kundene har handlet julegaver nå i begynnelsen av november. Og de bruker åpningstiden på en helt annen måte enn tidligere. Før så visste vi når kunden var, når det var trykk på senteret. Nå ser vi at det like gjerne kan være en del folk på kvelden og på morgenen, og mindre midt på dagen. Selv om flere yrkesgrupper i år har opplevd permitteringer, er ikke Bråten bekymret for at det kommer til å gå utover butikkenes omsetning. En stor del av våre kunder bruker nå penger på seg selv, de skal ikke reise og sånne ting, og da vil det bli en bedre omsetning hos oss. Kundene som Nalen snakker med sier de opplever at sine medkunder tar korona på alvor. Dette bekrefter senterleder Bråten. Vi ser mange fler som bruker munnbind fra dag til dag. Så vi merker at man er flinkere nå enn man var bare for 2-3 uker siden.